Hei sånn, folkens! Jeg glemte jo... Da skal vi fortsette Deus Ex. Som dere ser, så er det... Skal det være litt lysere nå? Chief finally let us loose. We were right behind you and cut through them like a hawk. Jeg håper det hjelper litt for dere. Jeg har også endret keymappingen litt. Jeg hadde på følelsen av at det var savinga som ødela litt for at jeg... Dere påstod det ble... At det ble hakkete i forhold til lyd og dåse. Og det håper jeg også å ha fått en endring på. Vi spiller til 2 av Deus Ex, og ifølge Jensemann så skal jeg noe så kjedelig som at jeg skal bare gå tilbake. Så spørsmålet, tåler jeg for nå? Vi får se hvordan det der gikk. Jeg håper det gikk bra. Hvis ikke så får du bare bear with me. Det tålte ikke deg. Yes! Han er ikke... I'm augmented, but I still can't jump. Herregud, jeg hadde klart å hoppe den distansen der, og det sier seg selv, for jeg er i dårlig form, altså. For de av dere som liker meg på Facebook, for de av dere som ikke liker meg til vanlig, men liker meg på Facebook, så dere kanskje noe informasjon om at den sprenger den, kanskje? Ja, fuck that shit. Så dere kanskje en informasjon om at jeg egentlig skulle lage i går. Det ble ikke noe på grunn av en helvetes møkkaoppgave. Mens jeg går tilbake, la meg fortelle litt om hva den oppgaven gikk ut på. Create a system design for an MMO with 4 playable classes and some shit. Og det var et helvete uten like, vet du. Jeg kan jo ikke det med Morbius genre. Så ja, dabber vel da hvis du detter den der. Nei, det gikk akkurat. Jeg kan jo ikke RPG-sjangeren. Og det gjorde jo sitt til at det ble en ganske vanskelig oppgave. Balansering, blant annet. Første utkastet mitt, så kom du til makslevel på, jeg tror det var... Den treige klassen brukte... 47 minutter. Det var den tredje klassen. Og det synes jeg selv at det er jo litt for lite. Litt for lite, med tanke på. De sendte oss til å plukke opp stykkene. Så det var det min skolehverdag. Da fikk jeg levert et halvgreit prosjekt nå. Hvor jeg droppet og har med et par ting. Jeg håper det hit jeg skal. Hvis ikke så må jeg rett og slett bare... avslutte det her og starte på nytt. Så dere skal slippe å se hele Let's Playen at jeg går. Looks like we ran them off. Ja. Men se det med. Ja, hvor faen er jeg skal igjen da? Herre Jesus i fitta. All quiet down here. Ja, da, her er stille og rolig, vet du. Er det noe, har du noe hint til meg, gutt? Nei, det har du ikke. Har jeg noe map? Det har jeg ikke. Ikke på M, i hvert fall. Men vi har noe ammo, da. Hvis dere har lyst til å se meg slå bokser. Har dere kommet til riktig sted? Creds? Ja vel. Til Deus Ex. Fordi jeg fikk ikke warning. På forrige Deus Ex-videoen min om at jeg benytte meg av copyrightet materie. Materialet. Det bør være deg jeg skal snakke med. Ja. Hadde ting lukket en statue. The leader surrendered. Så de var etter Ambrosia. Jeg fant en helt fantastisk app i dag.
For dere som har Android-market, så... Faen, fikk jeg kukk på dåsa. Skal vi se. For dere som har Android-market, så anbefaler dere å laste ned Instant Buttons. Her har vi masse buttons. Vi har Zoidberg. Dette er bare top of the pops, altså. Vi har... Trololo. Triumph. For dere som husker Scrubs. You remember when we were sex buddies? Get inside. I'll meet you in Manderly's office. Jeg holdt kjeften inn, det. Er det noe annet morsomt her, da? Ikke en av mine favoritter, for å si det sånn. Jeg synes det blir litt for kjedelig. That's what she said! For dere Sega-fans. Selvsagt, Portal Turret. Er det noe annet her, da? Ikke sant? Dette er halvparten av det som har vært på internett i en pakke. Jeg skal bare ta én før vi gir oss. Én til, to til. Men... Get inside. I'll meet you in Manderly's office. Jeg vet ikke hvor godt dere hører det her, da, men... Men altså, seriøst, Instant Buttons, Android Market, gratis applikasjon. Do that shit, yo! Oi! Skill points? Skills. Jeg vil trene meg mer på... Ja, det var ikke mye poeng jeg fikk. Åja, det er det de koster, ja. Så jeg har 13, så jeg kan trene meg litt på computeret. Upgrade. Computer upgraded! Sånn. Jeg har så jævlig tapt bak en overvogn, vet du. Check in with Manderly on level 2. Level 2. Manderly. Jeg fikk for liten load. Får jeg ikke lov til å... Åja! Det var da som faen! Personnel, level 2. Kom on in. The retinal scanner can read blood vessel patterns right through your sunglasses. Det er bad. Det er bad. Vi har alle som har vært borte i... Jeg vet ikke om jeg kan lese en solbrille her. Remember that Mr. Manderly wants to see you. Level 2. Ja, men da er jeg på level 1. Secretary Janice Reed has your login and password. Jeg synes dette er level 1. Hell of a first day. Dette er level 2. Det ga ikke noe mening. Se der, ja. Du har passet mitt. Good work out there, Mr. Denton. Talk, talk. Mr. Manderly said you handled yourself nicely. Good work, Mr. Denton. Welcome to UNATCO HQ. Nah, for just... Our little family keeps getting bigger. You know what else is getting bigger? Yes, go right in. By the way, your computer account is ready. Log in JCD, password Bionic Man. Vi noterer, vi for sikkert skyld. JCD... Bionic Man. Man vet jo aldri om man får brukt for slik informasjon. You wanted to see me? For duty, sir. The man himself. Splendid. Do accept my apologies about the situation topside? A refreshing change from the academy, sir. Don't despise training, my boy. Even you would be worthless without the shaping touch of drills and studies. Oh. So the NSF took a shipment of the Ambrosia vaccine? Give me a chopper and a pilot and I'll handle it. I'm sure you could. Yes, indeed. But we're having your brother head up to the cover team. You'll work with Agent Anna Navarro. Why don't we meet when you've seen Jaime for a medical checkup and received your equipment from Sam Carter? There's more than. You'll be briefed at that time. Okay. Yes, sir. Ja vel, sir. Fikk jeg med optionene mine nå, da? De ligger på I, ikke sant? See Sam Carter for equipment and Sam Kant for
exam. Medical exam. Unlocked. You found your office. Yeah. Did Janice give you your login? Yes, I see here that she did. JCD. My password is... Oh, sorry. Spam. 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 Ja. Hva er det på kontoret? For et kjedelig office. Er det noe i den? Nei. Jeg ødela rett og slett noe av det eneste... Jeg gjør det jeg hadde. It's locked. It's... Det bare en sånn unnako trooper. Javel. It's locked. It's locked down tight, you know. Didn't know the NSF had so many people in New York. Jeg vet at det visste ikke jeg heller. Hvis det er noe trøst. Så... Oi! En liten robot. Jeg kan gå inn på herredassen. Oi, se det speilet. Se det kjekke her. Han liker virkelig ikke å stå på vasken. Jeg går i idle mode, jeg, når jeg stiller meg på vasken. Da er du kul, ass. Prøv det, dere der hjemme. Kan jeg gå opp i jentedassen? How unprofessional. Ja. Det... Der traf du meg på kornet, skal vi se. Sam Carter, han skal jeg prate med. At ease, Agent Denton. I'm not a general anymore. I can't believe what the NSF... Enough of that, soldier. We each have our troubles. I lost my children, but you've had to grow up without your parents, which requires more courage. I don't think it... My parents died in a car accident. That's different. I said that's enough. Sounds... You have your own op, and time is short. That sounds fine. Thank you, sir. What else do you think you'll... Smart lockpick? I'm smart lockpick is always handy. Alltid en handy. Infiltrate and evade. Engage only on... Hva var det jeg fikk av deg, ja? Vi er et stort selskap, men vi er dessverre litt kort på ressurser, så... Ta en save. Og se, where? Way to go, sir. Takk. Where's my goddamn medical training? Du har snakket med meg, du. Åh, du er i fengsel, du, ja. Det er litt dårlig gjort av meg å gå ut her og le av deg. Ja, ja, ja. Så det. Jeg skjønner ikke han har navnet sitt på døra. Gunther Hermann, det var en av de jeg skulle se, var det ikke det? Jamie Reis, ja. Selvsagt. Jamie Reis, og du flyr enda rundt på dassen. Expecting a show. Are you a stripper? Der har vi Jamie Reis. Evening, doctor. Hey, JC. Hei, JC. You look like the real thing. They actually let you operate on people. Just fixed Gunther's knee, in fact. A sticky actuator. So far, I feel more like a mechanic than a doctor. I'm impressed. They actually let you point a gun at people. We'll have to catch up later. I've got to leave for New York right away. Could you send Manderly whatever it is he wants? No problem. Listen, JC, about your augmentations. You know they're preparing to roll out the technology worldwide, right? Nah. As long as I don't turn green and grow a pair of antennas, as I understand it. Yeah, well, the design's pretty modular, which means you'll soon have access to upgrades from standard augmentation I think I picked one of those up at the top of the statue. Maybe you did. My order for Verslight was on the ship NSF Human Revolution. You'll need to take it to one of the Magmaster installation. I'll do that. The canisters contain a colloid of ROM modules. Some are generic upgrades. Blah, blah, ukla. It's about time they implemented some of this stuff. Oh, there. Have you met your partner yet? Anna Navarra? I think she and Gunther are upstairs and haven't run into her. A real piece of work. Maybe you should compare notes before. Sure. Then report to Mandarin. Sjekk data volts for details.
sagt. Sorry about your microscope, bruh. You're getting warm. Yeah, he taught it edible. Getting warm, hvordan da? Jeg skal prate med deg. You're red hot. Looks like you found me. Det er så morsomt du er da! Like leading a mouse to cheese. This thing is starting to get me. Don't worry, we shut it down. I guess I'll get used to it. I'm Alex Jacobson. I suppose you already know. Getting there. You're certainly quicker on the uptake than your bro. Thanks. Vær så god. Men, if I want to start a mission and finish this, let's play, what the fuck do I do then? You know. Dette er, som sagt, ikke det jeg kaller god TV-underholdning, men, det var de igjen, da. I can't wait to get to New York and finish the job. Nei, ikke jeg heller, men jeg har faen meg godt meg vil. Der ja! I don't like getting shot at. Not one bit. Nei, der er du ganske en og alene. Ja, du skal vel arrestere meg, du, for å løfte opp en potteplante? Fy faen. It's locked. We'll finish the job when we get to Manhattan. Ja, jeg håper jeg er det. Nei, men faen. Kan ikke jeg bare få lov til å dra til helvete vekk herfra nå? Never should have transferred. Hey, good looking. It's my first day too. I'm pretty excited. Save it, huh? I'm a farmer. Heard you clean the place out. They cross the line by going. That's exactly right. Shouldn't you turn that stuff? Carter? You don't. $200 for 10 minutes. So much for that minimum force. And, I was in your class at the academy. You probably don't remember. Så ja, tisdel du nok alt sier seg på om å redigere deg vekk. Skal vi se. Level 2, ja. Nei. Exit. Vi skal til level 2. Ikke en lille lag han får. Hell of a first day. Ja, fy faen. Kan du være så til å fortelle meg hvor faen pauserommet er den? That will be Jason. What's that? Power station. The NSF have Ambrosia in a warehouse protected by cameras and booby traps. But taking one illicit generating plant. Just tell me where the NSF. And you? I'll use. Go in. Yes, sir. Let's not waste. Yes. Get moving. Here's your op bonus for the great job you did. Thank you, sir. By the way, Denton, stay out of the ladies' restroom.
Sjekk data vault. Ah, du har egen dass også, da. You'll come to admire your partner. She's one of our best. Ja, hvis jeg hadde finnet, ja, men... Dette blir for dumt at vi skal ha en hel pikk om det her, så... takk for at dere så på. Håper jeg får ut del 3 om ikke så alt for lenge. Hjertelig takk, og takk for i dag.